På meg virker det tilgjort når artister av ulike slag kommer med uttalelser om menneskerettighetsbrudd i ulike land. Det har blitt en slags botsøvelse som sannsynligvis gir utøveren noe bedre samvittighet. Jo da, jeg har fulgt ut med på at menneskerettighetene bør overholdes. Men her er det først og fremst spørsmål om hensiktsmessighet og hvilke virkninger ens uttalelser har. Jeg skal ikke påstå at det ikke finnes innsiktsfulle artister som er i stand til å gjøre relevante vurderinger av egne uttalelser, men jeg har ingen tro på at de er spesielt kvalifisert til å gjøre slike analyser. Veien frem til demokrati og respekt for menneskerettighetene er lang for svært mange land, og hvert enkelt land må gå den veien selv. Jeg har ingen tro på at uttalelser av popartister fra Vesten har noen som helst positiv innflytelse i denne utviklingsprosessen.